Nå skal vi utforske water treatment site. Prank! Skal finne fossefall! Rule breakers! Hva? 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 Jeg har ikke med. Har du med noe hoddryk? Oi, nei. Mobil, ja. Faen, vet du det her da, så det var... Sånn, nei. Flaggermus. Jo. Ja. Hjemme her. Yeah. Ok. Gud være med deg. Ikke dø. Thank you. Like så. Ikke dø, man. Ikke dø, man. Ikke dø, man. Ah, balle. Du kan spille deg selv hvis du blir for redd. Se her. Det her folk altså, har glemt en sin tøffel. Eller slippers. Så redd har det vært at man har løpt fra seg slippersen. I love adventure. I love the Caribbean. Hæ? Nei, var det så langt? Har du kommet av vei? Nei. Leave me behind! I'm sorry guys, I have to leave. Ja. Det var skiltet mot hva jeg tenkte på. Ja. Hvis det er som du sa, så tar jeg på fersken, så kan du skyte. Var det det han sa? Han sa kaka, og da velger jeg tror det er kaka, ikke bæsj. Kaka? Oi, er det bæsj? Nei, sånn Falk? Bæsj. Hva han sa? Han sa kaka, men... Don't touch the wall, kaka. Er ikke det her eventuelt som vet ikke jeg? Vi klatrer over, kom igjen tilbake. Ja, du, det skal vurdere en start også, som vi klatrer over. Det er så nydelig, da. Hva faen er det? Og nå, da. Med piss. What the fuck? Hvor er det du går av? Nå stikker vi enten opp der, eller der. Hvor er fossfallet? De vet ikke. Dette jeg kaller eventyr. Du sa at du vurderte å gå over tilbake. Jeg kan herved legge meg på plass, for det er forstående. Ikke stammen, eller kondisen, til slik. Så her er det faen meg en tid. Altså, det må jo sikkert være 8 døve folk her nå. Det er helt fære, sånn at du får en gang. Å, shit, det var ikke en gang, det var en gang. Oi! Ha! Ha! Wow. Fantastisk! Er det noen som beiter? Er det noen? Man down, man down! Hvordan kom det opp dit? Neste gang jeg lover å følge styr. Gutta her
once again sånn paradis i Karibien. Det har vist seg jo ikke så veldig vanskelig. Enjoy! Etter å utforske Martinique-son, satt vi seil mot en annen fransk øy som heter Guadeloupe. Dette var det aller første natteseilaset som jeg og Birk hadde alene. Og det gikk forbausende bra. Når vi kom frem til Point Pitre, hovedstaden i Guadeloupe, fikk vi generatorservice, og vi fikk skiftet ut batteriet våre. Noe som var rimelig overdue, siden jeg var ganske kaputt. Det var veldig deilig å kunne bruke kjøleskapet igjen. Nå er vi på vei til Petit-Tier. Der ja, vi har vind og sjø imot, så vi motrer bare, egentlig. Vi valgte heller å søve litt lenger i dag, enn å, i stedet for å krysse frem og tilbake til vi kommer dit. Så da sparer vi oss litt tid med å bare motre rett frem. Ja, vi er der om 4-5 timer, og der skal vi være til i morgen tidlig bare, egentlig. For det var veldig, veldig fullt, så vi fikk reservert en plass fra 4 til 9. Håper vi får se litt stor fisk der, da er jeg fornøyd. Ja. Så får vi se hva vi gjør etter vi var der da. Ja, nå nærmer vi oss den lille øya. Snakket med han andre, ene norske fyren. Han så vi kom på AIS-en på kartet. Han sa det at det er litt større bølge nå enn det da han reiste inn i går. At vi kanskje måtte time det med bølgene som bryter. Så ja. Vi får se hva som skjer nå. Håper på det beste. I følge kartet så er ikke vi så veldig stor klaring under kjølen. Vi er 2,15 meter djup, og vi skal over 3 meter, kanskje 2,5 meter. Det er rett og slett bare å be til høyre makter, tror jeg. Det tror jeg er med. Ser du, han charterbåten der, han ligger og venter på at bølgene skal stoppe å bryte før han går videre. Etter den her.
Norge! Å, Jesus! Nothing. Good job, Capitano. Thanks, likewise. Det er faen, jeg var nært på å pisse på med deg, altså, når den bølgen kom bak her. Nei, det var crazy. Litt da, fucking crazy. Kanskje det sykeste opplevde den går hjemme bort, altså. Jeg glad vi ikke tippet over, altså. Det var... Ja, ja. Pusha grensene der. Ja, etter nær døden opplevelse, så er det bare å... Klopp uti, det er jo derfor vi er her. Vi ser noen store fisker. Vi ser om det var verdt den opplevelsen her. Og i morgen tidlig så skal vi ut der igjen da. For vi har jo bare reservert denne bøya her til i morgen tidlig. Så det blir jo veldig kjøy, veldig gøy. Let's go. De er jo kjent for å være meget aggressive, men det var en svær barakuda. Så denne er nå snippet fort av det i fingeren eller tissen eller hva som helst. Du klipper deg! Vi har satt bare på steroider. Da har vi funnet Mantaray. Skilt på det svære barkuda. Da er det bare å ha igjen da. Tror du det? Det er pann. Fy faen, jeg er ikke nødvendig på fongen, ass. Nice. Good job. Good shit. Very nice. Hvis du likte YouTube-videoen vår, så hadde vi veldig mye satt pris på hvis du abonnerte på kanalen vår. Det er helt gratis, og det hjelper oss å vokse som kanal her på YouTube. Takk som så på.
Hjertelig takk.